stadion, og det er hovedarena til Mjølin. Og det er en veldig prektfull fotballbane og idrettsarena. Her foregår det både fotball og friidrett. Og da blir det det som er mest på friidretten, det er 60 meter, 50 meter. Og kule og lengde. Og hopp. Jeg tenner meg veldig på Lillehammer, og så i Lysgårdsbakken, og så kjørte jeg skoleheis opp igjennom. Går det der også? Ah, ja. Helt på topp så langt som det var nå. Gjennom vinter som et vei. Og nedover. Tenk på i Vikersundbakken da, der de skal bygge ut enda mer. Og da blir det enda høyere og brattere. Ja, det kommer til å gå fort når den er ferdig. Ja, for det er tre passasjerhopper, det kommer flyt i luften da. Ja. Du må ha forferdelig luftrepp under hvis du skal komme opp i viss høyde. Helt som jeg sa, passasjerflyet, du må opp i viss høyde for å rette ut flyet, så det kommer i kjørebanen. Og så må du vette om det er noen flere fly som er ute, da må du sjekke i radaren. Da står den på. Og du har jo vært i cockpiten, du. Ja, da. Da var jo en av dyre i elbussen. Og da var du fremme i cockpiten? Ja, da var jeg på flyveren. Da tok flyveren bildet. Nede på snudde filmen opp nede og henne. Tok bildet av deg? Ja, ja. Og han selveste. Kaptein? Ja. Akkurat. Kaptein, you speak in, sant, på tysk. Men du, nå har vi jo egentlig vandret litt bort fra fotballen her. Ja. Vi er jo på Gjøvik-stadion. Det er vel en eller annen du på der, vel? En av Sannelika på der. En av Sannelika? Jeg har vært med å starte når du var friidrett med meg. Hva gjorde du for noe da? Da hadde jeg flagget oppe. Og så hadde jeg en pistol rett i verden. Og så gruppen flyttet. Så venten da var det klar vane, så justet noen som skulle flye, så kom vi i felt, så det var noen kolosjoner. Og ingen som tjuvstartet? Nei, for da var det noen tatt av meg sånn, da startet et varselskjøtt. Da var det flagget oppe. Men hva var din jobb da? Jeg kastet på starten, så den gjorde alt perfekt. Det var finjustering, vi måtte kalle meg. For å få det helt perfekt, det var for en bane som skulle fly jo. Dette skjedde i 1963. Da spilte Gjøvik mot Brann på Gjøvik stadion. Hva ble resultatet da? Da var resultatet 2-0. Til? Gjøvik. Over Brann. Hvor mange var det her? 11.000. 11.000 tilskuere? 11.000 tilskuere. Dagens spørsmål er hvor og fred påstånd var Gjøvik Norgesmester?